Marte, fått et bra inntrykk av Ben? Første skrittet. Kilimanjaro langt framme her. Det går bra fortsatt. Yes. Ingen høydesjuke. 1000 meter over gallepiggen. Her er campen. Og her er Gangster of the Year. Ok, fått servert te og kaffe i teltet, klokka 6:30 på morgenen. Gjør oss klar for dag nummer 3 på fjellet. Fått servert kaffe og te, skikkelig luksus. Og nå skjønner vi at vi merker høyden. Ikke så verst.
Ja, da sitter vi på en eller annen camp. Og vi er skikkelig tatt av høydesyke av begge to. Så vi blir snart hentet og fraktet ned til gaten. Vi må gå en time da, så blir vi hentet der. Ja. Men det er bedre enn å gå i 7 timer som vi egentlig skulle gjort. Hakuna matata, Kilimanjaro.